I'm Hold on, bro. alive. She's gonna be broken. Oh, why did he go for Lucian? But I look at Insana. But why would he do that? Come on. Because you picked Sona. Yeah. Lucian is kind of... Yeah, whatever. It's fine. Jeg spiller Lucian, så er Nami eller henne. Vi slakta alene, yes. Ja. As you would. Ja. Vart vi sunnganket til helvete. Ja. Våres jungler går Blue Kane og ganket topp. Blue Kane, ja. Vet du ikke Blue Kane er? Shit! You were saying? Correct. Yes. That was a game. I heard a suicide game. Of League of Legends. Woo! Let's go. I got this. Is that the Ivern support? Yeah. Huh. Kostio er jo cyberbuster. I know. Fy faen, det er irriterende. Hun skal også bli nerfa efter. Eller hun blir ikke nerfa, de nerfa Serus. Den gir ikke håp lenger. Huh. Eller den gir mindre håp. Hva var det som ikke går håp? Cosmic Drive. Hva? Det er sånn AP ute. Okay. Det går ifra, det er, du får 65 AP og så 200 HP, eller hva? Right. Nå skal den gi 100 AP og 0 HP. Og den er molbelly, så det er jo en item av Rush. Yeah. Typ, så vidt 2K look for 100 AP. Look how beautiful this skin is with the new Sona. The stuff. That's actually looks pretty good. Tenkte jeg skulle bruke noe annet enn DJ Sona, for jeg har ikke brukt noe annet på årevis. Yeah. I'm gonna go down here and die. Right, sist game, så jeg ikke er Warda, du Warda, right? Ja. Yeah. Midlaneren min står under tårnet sitt. Mm-hmm. Jungleren min står akkurat her jeg står nå. Right! What happens? Yeah. Det er rent hypotetisk. Hva skjer da når de kommer fem mann inn her? Yeah. Yeah. Det er så amazing. Midlaneren altså ikke er det. Det er helt sykt. Altså... So sad. Hvor... Do I have Hail of Blades? Yeah. Jeg skjønner ikke, jeg står under tårnet sitt. Det er ikke nøye om du står 5 meter til høyre, jeg faktisk ga den. Why do I have Hail of Blades? New strats. This is gonna be shit. Jeg vet ikke, jeg bygger AP-zone damage, og så kjøper jeg den forbannede tingen, så gjør jeg at basic som denne dealer er AP. Ja. Yeah. Do that, you're fine. Hell of Blades is always good level 1, though. Begynner ikke å få brukt det, for det er Jinx. Ja. Fan, hva er det slået?
I helvete vart det slå... Åh, jag har sett... Ja, det där tät mig. Hej, enemy team, Aki Flash. Nice. Fan, det är så lång range. Fan, det är kul, nice. These are not the runes. Gragas will counter jungle. It's time for a full set free kill of in my lane. Right. Nice. Classic. Så det är så det är ganska, right. Checks out. Vinner tornadot, nice. Nja. Ah, this is a lame right here. Jag vann så jävla hårt då. Det är så irriterande. Och spel mot jungler. Och eventuellt Magic, ja. Oavsett hur du ser på det. Yep. It's pretty much the same. Ja. Yeah. Boosted. Oh my god. Jag måste bort lane gå. Okej. My runes are tilting me a bit though. Ja. Stinger. Det heter inte stinger. Jag hade akkurat lärt mig vad det heter. Nashers? Ja. Ja, Stinger. Fuck you. Stinger. Just 10 years ago. Just the same. Fair. Fair. Samma med Torment. Fair. Just the same. Jag säger faktiskt jag en gång, så det är den där grejen. Ah! Hvorfor traff ikke de der? What the fuck is going on? Hvordan traff ikke de der? Fette ability sånn, mener. Makes no fucking sense. Hun er langt innenfor Q-range, men jeg går faen ikke av på. What the fuck? Jeg har flere spørsmål. Snus nå at vi får drept han, gud. Pett lørv, altså! Ta nå bare og drept! Fucken, så har du to HP! Neger! Faen, stek du av for! Fuck off!
think you answered your question there. Neger, spräng, right, gotcha. Right. Wow. Tilted. Jag fick gå och köpa den här utan boots. Riot Games. Och är oj för hög scaling på movement. Ja. Yeah. Low brain scaling då, alltså. I need the gold this game. Why could they just not fucking leave? No. Står med och ping är missing och Cassio och Cham och så. Nej, då står vi och dansar. Ja, då står under tornet. Enemy tower där. Ja. Oh, fuck this champion. So fucking stupid. Får du movement speed boost när du brukar billet i sågen? Ja, yeah, när du träffade med poison. Aha. När du träffade med den där hon är poison och satt. Explains a few things. Får du ökt movement speed mot det, tror jag. Jag kan hända bara ökt movement speed, det är lite osäker. The tempo changes. Lia mid, tror jag. She's playing weirdly. Ja. Miss.
Oh, fuck off! Oh, it's so lame! Spells are safe! Fuck, de her folkene vi spiller mot er så kjedelig! Not how I play Sona! Come on! Sånn da, så må jeg inn og dø her. Ha ned topplanerne! Det er bra at supporten må komme inn her og fette. Den der får bra! Hvis den ekten har fått den der, så er det quit av gamet. Faen, hva har han vært da? I did nothing. Åh, skal vi se, der kommer jeg å tenke. La meg ikke gjøre noe. Ja. Yeah. Classic. Jeg har bare en stun og... Får helt tilbake på Q, og... Ja. Understandable at den måtte live der. Ja. Understandable å stå der med 5 HP mot Jinx. Ja. Understandable å E så du får 2 creeps, og du kjører noe escape route. Det vet du ikke. Jeg bygger Night Harvester, by the way. Du også? Ja. Vi er trevet. Åh, det er så stort. Ah, believe it or not, er ikke redd Lee Sin, guys. Jeg får redd. What is he doing? Hvor er Graga, ser han? Han er noe counter jungler. Useful? Very. That's not shit. Shit, den her karen er. Hvorfor er han jo counter-jungler når Lee står på Drake? Hvorfor er han counter-jungler når Lee driter seg så til helvete ut på Drake? Hva får du over for å sparke det inn igjen til? Ja. Ja. Så dør han der. Checks out. Ja, jeg er så... Very League player. Renekten har mistet tårnet, ok. Tatt tårnet også, da, I guess. True. Når du går, da... Når du gir folk en... ...ting å være redd for, så er det ikke så veldig skummelt å stå der, Renekten. Hadde du gått, så enda oss fått til å stønne. Noen sånne tips. Faen, så jævla driten jeg fyrer ned. Jeg har level 11. Hva det er for noe? Ja, bra ult, Kragas! Jævla bra ult, Kragas! Åh, reporten er fyren her, for å bare fette hjernedø! Ja.
Åh, jeg hatet Gragas. På enemy team. Jeg er faen meg beste champion i fette spillet. På vår team så er det tverre og meg jævla sterk chili powder på. Jeg var så prævet. Det er så faen så. Lusen taper mot Jinx Ivern alene. Hvordan går det da? Åh, fikk du to i snæren din, Nico? La meg sette de ut av de fra før du kuer. Det var ikke sånn at jeg redde Renekton heller akkurat. Nei, da. Han har gjort det, så var han ikke ok. Under sterk tvil. Yeah, I mean, it wouldn't have been complete shit. Da var det bare shit. Shit. Du, Gragas, ser du at Riven er å garde på Herald? Gragas, skal jeg fortelle deg da, grunnen til at han spiller Gragas er fordi at han ser sånn ut i virkeligheten. Og det er så feit at han ser ikke minimappet ennå. Hvordan blir du slaktet av Riven, mener jeg? Nå får du bygge King. First item. Det er useful. Yeah. Vi skal komme ned, og så slutter de, og... Ja. Fy faen. These people. Ja. Begynte man å ganka mid nå, cirka i mat Drake spawnet enda. Den, tyven. Wouldn't it, da. Slit opp. Får du noe tre tårn topp i stedet? Ja. Altså, de blir jo på dragen også, det er ganske enkelt. Å ja, der blir de. Ja, skal jeg. Nå kommer dere opp hit, guys. Porn er dødt, retards! Fy faen, dere er så drit! Det er to der, altså. Chuckle Brothers, pluss, pluss. Jeg kommer og tar den i lammene. Fuck off, altså. Nå kommer Lee. Ok, det står og garda her. Wow. I'm too tilted. Treffer ikke en kar som sprenger straight line engang. Lusen, altså du dør nå. Holy shit, this fucking guy. Altså han dør nå. Ja. Checks out. Gragas, hvor i fuck er den karen her? Han prøver å ulti inni meg? Ja. Yeah. Is this guy fucking for real, though? Ja. Yeah. This guy er det verste jeg har sett i år. Og jeg spiller noen games, jo. Her går noe shit. Nå er ikke tidspunktet å gå inn på. Hvor fette brons er denne fyren her? Veldig. Den lusjen her, ass. Fy faen. Lusjen her er fette gud i forhold til denne feite faen her. Er det naboen min, eller? Det er like stor size på vi. Kom igjen, gå sidelengs ut døra, kom seg fette ut!
Fuck off, ass. Ingen å rulle magen. Tyt mer ut på siden. Ja. Hei, hei, hei. No need to body shame. I keep forgetting you're fat now. Yeah, you do. Sorry, mate. Åh, jeg hater folk som er på full HP. De tør liksom ikke. Når det er 5 HP, da skal vi inn, men ikke når vi er. Well, of course. Ja. Faen, altså. Har han sidesteppet en halv ability da? Å, nei. Han blir truffet alt. Ja. Kill Daisy. Damn. Nå har han wastet Daisy. Nå har vi litt presence, Gragas. Gragas, ult nå der i stedet. Det har hørt litt ljus på dette. Hvem må donere også? Nei. Han blir jo ultra og disengage igjen. Ja. Nå er jeg fett ut. Krevi venter på! Og så ut av ultraen! Og så ultraen! Oh my fucking god, han ultraen! Riven i trynet på Lucian. Ja, og så ulta han. De tre som er for ulta. Ut av ulten min! Wow. Jeg har Lee, Riven og Ivern linea opp. Jeg traff ikke en av dem. Jævlig, fy faen, jeg fyrer ned. Ja. Dette kan jeg faktisk reportes for å grief. For dette går ikke an å være så dumt. Dette er jungler pluss. Oh my fucking god, hvorfor bygger han damage? Han er fette drit. Altså, det er greit at han bygger... King. King. That's it. Ja, Baron har contestet ikke jeg, Gragas. Sug deg selv. Nei, det er vanskelig, for du må greve mellom 17 valker først, hvor du kanskje finner... KUK! Jeg har... Drake. Champions som har shits og hiv folk bort ifra ting. Det er så useless. Yep. Når man ikke er samkjørt. Doner Drake, ja. Vi skal jo ta raids først. Yes. Hvorfor gir dem å strike? Neida. Åh, vi er Gragas ultsen. Jeg klarer ikke å spille med denne fyrene. We were not on the same page. Ikke kjeft seg on the same page. Han er da silver fuck. Lucian står nå og runka i busko der. Oh. Venter på Jesus, kjem tilbake til jorda. Det er en fiksjonskarakter, Lucian! Fuck you! Oh, this guy. Fy faen, her, de folkene her er dårligst jeg har sett i dag. Ja! Yeah. Og det her er game 3. I've seen some shit. Oh. You have top. Hold kjeft, Lucian. Du sur. Åh, fy faen, så dårlig de fucking helvete. Vi hadde 3 teamfights da vi kunne vunne. Da Gragas knullet de. Ja.
Åh, fy fan, jag är på nulla uppe igen snart. What a day of League of Legends. Ja. Report. Grease. Bara där. Something. No, no, that was the pinnacle of League 2023. Mm-hmm. Nej, man alltså... Det var heldigvis så dålig at jeg gikk fort over til. Not even mad. Om det lacka skins är att det inte vinner. Alltså köps några skins. Men alltså men alltså det har faktiskt gått bättre västen bara att ulta för damage för fights. Ja. Eventuellt det... inte ulta. Ja. Jeg hadde litt lyst til å begynne å spille Gragas i midlet, bare for å se om han dealer så mye damage som vi tror han er. Men etter gamet da, så vil jeg ikke. Get taken for a spin bot lane. Tror jeg at du spiller Zona har en 5-man line-up, så kommer jeg. Du. Yeah? That's what's gonna happen. Du måtte jo waste ult flere ganger bare for å redde ham, og så får du faen meg til å dø allikevel. Ah. God damn it. Du stønner de, dere spreng, så ult han de tilbake i trynet deres. Ja, yeah, I know, right? Det har skjedd sånn tre ganger. Han må ha rolle. I hope so. Det er så vanskelig å kalkulere hvor folk ferier enn han har gjort det. Vekk fra da har den landet. Åh, vær sånn at han ulta jo target som var stønnende og mest bak med tiden. Åh, jeg ulte to ganger som var useful. Begge ganger fettet han hit til helvete ut. Oh. Yeah. Oh, fuck. Stop talking. Such a shit pick right now. Oh, det blir verre. Oh, no! No, I was so scared. Please. Please. Jeg tenkte å drepe Philios level 1, for han er skikkelig weak level 1. Ha ha ha.
Even CV is on my page. Good. I need to tilt this out. Being tilt-proof means getting good at expecting the unexpected. Well, Riot Games, let me tell you a few things. Yeah? It's pretty impossible. Oh, hello? Hello. I heard something. Is it your new techno track? No. Yeah, hvis du hører på her, hang on. Go with you on the stream? Yeah. Okay. You know what? Yeah. I'm feeling it. Yeah. It has some promise to it. Jeg har jo bare den der akkurat nå da. Yeah, but that's a good step. I can see that being a banger. Let me get some extras on there. Yeah. Bit of bass. Yeah. Bit of drums. Yeah, drums are there are drums there, jeg må bare booste litt, eller senke det. Skal se om det er ganske sprengt lydaspekt akkurat nå. Jeg skal se om jeg har den siste jeg laget på PC-en, eller om jeg slettet den når jeg bytte harddisk. Yeah. Probably did. Fuck sake. We should do a stream where we just... Oh yeah, that's... Fuck around. Yeah. Wait a minute, a stream where we're not raging? Yeah, I know, right? Sounds a bit, yeah, can't do that, come on. Can't do that. True om Ioku har sett på Ioku. I don't know. Probably. What's his loading screen? He's
jungle though, so probably not. Probably not. Or is the Smurf for content? Jungle is so easy, guys! True. I'm gonna prove to you that junglers are retards! Anyways. Oh, my brain is hard melting today. What? Grågåsen fötte undan. Yeah. Oh, I can't. He was quite something. It was like... Go get hit by something. Sure. You shouldn't. The battle set. Why are no one here? That was a big Han så lang range. Ikke så lang range, men jeg spiller det. Han brukte blå, green. Alright. Hadde noen andre vørn der, så det faktisk en tre. Ja. Og det litt trasig der, egentlig, at de bor da ikke. De... Nei. Det så stupid. Det at ikke bor da... Nei. Goddammit. People are good at this game. A truer statement has never been said. Yeah. I bury the threat in a grave, along with my name. Can you kill the fucking minion, retard? Come on! I have found my limit a thousand times and still. Remake, Swain Asher. Good. Så ger du en level 2, come on, dude! De fette! Hvorfor... Just fucking get me level 2, dude! Fuck off! Shit, the hot AD carries, oh. I'm getting shanked. Yeah. That was early-ish. Can you bruke en tell auto på cannon så jeg kan gå og ta den? Fuck off, this guy! Oh. Har du hørt om de som kan flash når de stemmer? En ganske artig historie. I like telling it. Har du hørt om AD Carry, så tror hun at vi er 2v40 i stedet for 2v1! God fucking dammit, jeg tiltet! Vi taper 2v1, det er noe fil i oss! What the fuck? What the actual fuck, dude? Seriously though, come on! Oh my fucking god, den Sivirn her er trash! Ja, det er bra, for her føler jeg meg dårlig for å tape 1v1, så topper dere. Oh, why though? Come on! Nå er Swain her, by the way. Vi burde jo tapt det gamet her.
Mot en Aphelios. Mot en Aphelios. Tululane. Når jeg spiller Pantheon. Come on! Li, hva for counter-jungler du når jeg taper lane? Hvorfor er Li under tier 2 her nå? Ja. Det er meg til å... Ja, han får bedre. Jeg gidder ikke... I don't care. Hva er Issy, du? Hvor fette dum er du? Oh my fucking god, denne fyren her. Jeg tenkte Sivir var drit! You'll be surprised. Nei, det her orker faen ikke. Han spiller Gragas forrige game, men Eline. Spirits grow restless before fights of heat. Because we fall, the climb must be our destination. F upp Sivir, var så snäll. Fan, det är folk med dritt. Sadding. Fuck, akkurat när det kan dive och kill. Piss off. Piss off, asså! Lilia sin W, burna den? Ja, Lilias alt burna, tror jeg. Oh. Stod og recallet halvtime, jeg fikk faen ikke lov. Oh, get it. Oh, shit. Alright. I'm sorry, I'm too tilted. Oh, that's fine. I had it warded, I should have seen it. I am here-ish? Oh. Oh. Did you see me? No, we didn't. Aww. Jeg skjønner ikke hvordan championet funker av og til. Actually, beautiful, Lee. Thank you. Can you not, Swain? Han kanskje treffet den. Stoppet ikke den i creeps lenger? Nei. Ok. Bare på tilbake turn. Ok. Good to know. The twilight of the gods comes each morning. When our world shines brighter than the stars. We must all find our place. Mine is being cast down so I can rise from the smoke. An enemy has been slain. Right. Alright.
the magic of not playing Renekton. Missing. Fucking shit. Trash. Pokeris. Trash! Jeg går bort, hun snur, hun ser skjedd, hun går inn. At det er å snudde midjen. Hva ser vitsen? Ja, den Lysen er trash. Har vi Lysen? Så her ja, hele fette øynene mitt. Hvorfor dealer hun så mye damage? I don't know. Ah, Felios rørte meg ikke! Hva du pinget at han er alive for? Fuck you, Siv. Jeg ble one-shotet av Illia. That's a first. Jeg ser Lilja i alt alene. Hva li er? Det er absolutt, av og til. Good. Det virker du var snill og pet opp. Satser på at den videre føler deg litt ut av game også. Sed ink. Oh my fucking god, den fetto her er drit, ass. Li, kan du drepe deg selv in real life snart? Han har camps oppe, hvorfor? Viktig å counter jungle, da du får mye mindre XP enn i din egen jungle. Ja. It's a shambles. Sånn det funker. Hata det spillet. Tenk at den flasher for det der. Nå ser du ult igjen, så vi dør. Check. Så har de tre der, ja. Double check. Åh, jeg er så fette lei. Ikke li jævla gamer. Nei, jeg vet. Åh, oh, han... Counter jungler dør! Han ganker en Aphelios! Som han dør til! Come on! Come the fuck on! Verste champion early game, fette ever! Lia. Skulle tro det måten han her fette negeren spiller på! Li er useful det første kvarteret. Jeg synes jeg ser det. PASS UP! Ikke hun sprenger etter. Fuck off, altså. Piss. Off, altså, han er
förbannad timme. Nej, färdig. Hotape och Tove en mot Aphelios. I still don't fucking get it. Hur ska det där fette mule? Det är inte mule. Åh, du ulta in och det är tre man på halvt liv. Så spräng du. Jag ska inte röra mig för level 18. Fuck. Alla på här teamet. Fy fan har sett 5 kills. Jag har inte drappt mig en gång. Prank, han har drappt mig en gång. Hvorfor er Ilja mer i våre skog enn Lie? Jag tänkte att han skulle gå på det. Åh, nej. Jävlar, det här är för färdig, man. Yes. Kenskull, Kenskull! Varför i svarta helvete ska han counter jungle? Okej. Sivi lurer på hvorfor ikke vi andre fire gjør noe botler, når det er 5 andre på mappet! Er du dum? For at du er verdiløs, Sivi, og det eneste som skjer det er at jeg kommer dit. Du gjør ikke noe. Vi begge dør. Drep deg selv. Fuck off, altså. Fuck. Stopp der. Jeg håper du dør da, Ali. Jævla. Sintrør. Faen med hijaben så langt ned over øya at den faen ikke sier mine mappesetninger. I know, right? Ikke for å ha en lov til det her. Altså, vi faen ikke har et team. For at Lee Sin skal inn dit og inn til staden, 1v4. 1v4, inn i area, det er lurt. Det er jævla lurt. Hvordan beveger denne fyren her seg? Fucking god, fuck this game. Åh, Jorik tar tårnet da. La meg int 1v9 inn der i stedet. Ja, tårnet da er det fukt, uansett. Du gøy, så kjøy. Siver av Peta hit i stedet for med.
faktiskt nästan lite useful. Fy fan, hur mycket damage du dealar. What? Where's my fucking AD carry though? Got you, bro. Thanks, dude. Fy fan, hur mycket damage du dealar. Yeah. Oh, fuck. Pressing forward is not the same as running from your mistakes. Lee, är du död igen? Och så spräng du då, Lee. Varför går du in igen? This fucking guy. Är han självmordsbomber eller? Vad fan är det för nå? Probably Turkey. Jag tror jordskärvan stoppar produktionen av bomber. Bara sån kortare. Christ. Vill jag är om 10 sekunder? Nej, är om 5 sekunder. Spara stunden så. Good. Less good. Sonja, ta förlåt med här, dere nygre. Fuck, dere. Hvorfor skal alle chase? Jo. Jeg skal fortelle dere for alle skal chase en mann på 5 HP. Det er som om de jakter melposen på fette video. På godt norsk. Sedd sug. Sedd voldtar meg, Aphelios. Hva du gneller etter? Jeg har en counter jungle for når vi har Baron buff. Det er bra at det er som å deal, man. Ja. Right. Oh my fucking god, hvorfor det er så treg? Fuck. Faen, så kjapp han er! I flash. Ah, ok. Hvor faen, du er en gud. Fy faen, jeg kunne sugge det akkurat. Fuck, jeg hittes igjen. Det var en spennende. Basic shit. En av ni, det er det. Hvem så flasher for en 3-6-0? Han har ikke noe annet play. Yes. Faktisk litt lyst på den her, Dolme. Slutt å ringe med, folkens. Hva så fette grei. Han er lyst på konsolen her. Cloud Soul på Pantheon er ganske nasty. Oh, yes. Det var veldig lite løst at hun skal få deg. Ja.
Oh, Pelle på! Vi har Todd Drake, dude, what the fuck? Is he counter-juggling again? I don't... Så Kale som ska somna oss där. Ja, det är bra. Fy fan alltså. Kan någon ta den Herald med? Kan någon ta den Herald med? Hva er det som dealer 90% HP på objectives? Ikke Lilia! Og neste gang jeg ser Lee i enemy jungle, når vi vil pushe inn, etter vi har tatt dragon, rage quit deg i gamet. Da er jeg finished. Ja. Jeg er ganske ikke helt innenfor. Jeg kan møsse to inhibs for at den fikk en halv kill. Ja. Det er som å kjøpe en utgått sette banan på Rema. Det er faen med risikosport det her. Tiltet. Jeg mener... Er det best du skal lage banankake? Fair. Jeg har ikke mer useful enn den de senere. Det er fryktelig mye mye useful. Nå gjør han det, ja. Oh my fucking god, dude! Get du faen, den fyren her er for noe. Er mentalt tilbakestående. Baron spawner, of course. La oss inn til innan. Jeg hater Yorick. Jeg skjønner ikke hvordan denne championen funker. What the fuck var det der? Hvor i fuck er teamet? Runke. Hvordan funker Yorick? Spiller den eneste useful early game jungleren. Så skal vi dive. Tier 3. I minutt 1. Ja. Jeg skal jungle resten av sist. Jeg klarer det ikke, jeg klarer det ikke. Hvor mange ganger har du sagt det? Hvor mange ganger har jeg sagt det? I don't give a shit! I'm saying it again! Oh, I have to piss though, fuck it. Du får kjøpe sånne og jungle deg imens for store.
Okay. Right. Right. Oof. Jeg var ganske mye jungler her, men det var 210 for jeg ble løsen. I have a few of them. Oh, here's the tune. I'm a bit behind. You know what? Hvis du kjører det der som en intro, right? Slowly building a bit. Slightly tweak the tune, add a bit of bass. I'm feeling it. Yeah. Kan du bruke det for program? Waveform. Well, it's free. It's really fucking nice. Men jeg skulle kjøpe med noen til plugins. Ja. Yeah. Fra Native Instruments, men jeg ikke. Det ganske mye decent gratis, jeg. Or I could use Pirate. Kanskje jeg høres ut som en Pirate, men... Jeg bruker Fuzzy Call. Ah, just bad nu, I'm not playing it. Fuzzy Call? I can't remember. Det noe sånn her jævla... Det er så alle bruker. Ja, yeah, det koster jo sånn 5000 da. Ja. Yeah. Nei, det er... I have my ways. A bay. Black sail. Hmm. Oh. FL Studio, for sånn alt da. Yes, thank you. Når de begynner å swap, oh swap, oh swap, de har ikke bikk ennå, de har first spek. Let me show you how to play Lee Sin, ja. Jeg tenker han på jungle, min to. Roots. Nei, men altså, hvis du liksom spiller mot noe du counter deg i level 2. Ja, yeah, da er det understandable. Men samtidig er det ikke vitsig før du har tatt din egen jungle. Du får jo 50% XP. Klart får du pushet deg ut, så er det en annen sak. Helvete er Lane Vinhardt. Ja. Yeah. Sånn som nå, skal jeg counter jungle en Volibear? Oh, okay. Am I going to? Yeah. Mm, yeah. Silent Night, let's see the updated art. You know, I'm feeling the stream more with some music in the background. Yeah. Good touch, good touch. It's needed.
Now I don't feel as bad when I'm not entertaining the crowd. Good. What crowd? Fan, jag skulle vilja posta i fett... fett grumpan. Ja, ett par månader till vi plock, tror jag. Fyser på det, eller? Ja, jag ser. Ja. Kommer, när det kommer en patch så står navnet vårt på. Tror du det är nästa patch? I actually think so as well. Vi kör med den old school champions vi buffar. Fizz is getting hyper buffed. Oof. LeBlanc is getting the MDQ passive. Assassins though, so they're a little risky. Yeah. Give me the 5Gs. I find inspiration in every smile and every tear. Silent Night isn't too bad. Harpo skulle ha fått sen en update. It looks pretty good now though, with the new Sona layout. Looks okay. Tredje effekten på Harpo er litt pissed. Yeah. Could have been better. It's okay. Man faen, det var jævla fint på det. Pentagon. Yeah, it was pretty good. Merci beaucoup. Har faktisk i å gi det to folk. Fant det ut da etter hvert. Tank engage champion så kan engage level 1. Det er stupid. Det er så stupid. Alle andre tank engage er require level 2 eller 3. Ja. Bare Nautilus. And we're dead. The flash didn't look that good. Fucking me world, CV, og takk for at du ikke pisa noe i trynet mens du går rett frem. Fine. Oh! Wait, what the fuck? What's going on? Jungle. Easy threat. Should have both there, I fucked it. Og Wally var der også? Ja. Yeah. Nice. Skulle til å si, nå blir det behind på Wally da når han er back, men... Jeg sa han også var der, så... He ganked først. I countered. Gud. Du må jo begynne å lære deg hvordan junglere, så liksom ganka med først og sånt nå. Ja. Yeah. Og så Wally skulle jo ikke ha gjort det. Ja, jeg guess. Mot Vex. En av stedet vet jeg at Assassin Jungler er ganket som regel bot først. Ja. Kan bli litt an på, men... Men du, hvorfor backer du off når han misser huken sin? Hvorfor baitet du ikke hukket med shield? Ha. This looks like a game. Ja, det er at Sivir bestandig drit. Er det sånn type champion som de picker av folk som ikke kan AD carry i det hele tatt? La meg hoppe til det, kjønn!
Oh, fuck you! Det er ikke så vanskelig å kjøre. Tok jeg... Holdt på å dø bare for at han ikke... Han bare for at han skulle spreng i stand. Fuck you, bro. Oh my god, det er 10 creep difference allerede? Ha. Men det er 12. Hvorfor er det så fette gap på The Carry Squad Game? Did I just give him both crabs? Selfies? Yeah. It's a lot of experience. Oh, he's ganking Vex. So am I, hello? Yeah, no, nice, nice, nice. Wait, what? Okay. Vex kind of shit, or...? Nah, she got stunned. Okay. I'll take Kragan after that. Yeah, nice job. She had Pryo. Får det ikke med mana, kan man se her. Ja. You can take the plat now, I'll have it. Thank you. Ja. Du kan save it. Du-du-du-du, to the rescue. Fucken. Bare snu og drep Caitlyn! Sounds like a no. 10% HP, kan du bare... Jeg hater ADK, jeg hater folk som spiller Sivir. Kan du bruke skjoldet ditt? Kan du bait hooks? Kan du gjøre noe som helst fette useful? De fette. Hata Sivir players. Fette amazing champion. Men du er jo kjent fuck som forteller jeg basic shit. Takk. Det er 20 creeps behind. Når jeg chunket ut. Caitlyn. Ja. Er det så fette gap kvart, Geir? Det må jo være jeg som bare er drit! No, no. Nothing else makes sense, though. Your brain is more developed, mate. That's the problem. Hadde hun snudd da, så hadde dere hatt alt det. Jeg hadde ikke så stor frag. Åh? Ja. Hacker på full HP når de pusher inn. Right? Dette er en av carry-mail. Bare var jeg død. Takk ut for at Nautilus er trash. Wait, what? An objective? No.
It's an illusion. Right. Sense. Det eneste som er negativt med å ha denne Heralden som jungler, er at du ikke kan smite. Ja. En litt trasig å gå cancel jungle etterpå om han tar deg. Ja, jeg spør ikke. I'm not losing. Oh damn, det er tidsig. Du hadde wards for det her, men hun spiller så jævla pussy når hun counterer det. Det er så tett og irriterende. Ja. Hvor er det etterpå? Good thing he's a jungle main. That's almost fucked up. Almost. Alle Karen min har faktisk begynt å poke litt. Nice. Ja. Yeah. Sadius shanking. Yeah. Get there. It's fine. Mastery is the first step. Hush. The rest is what you do with it. Oh good. That is garbage. That was close. I nearly fucked it. Yeah. No, I meant Civi. We say in the area when we are free mid tower. Of course. Jeg har drept noe bare Nautilus først, og, eller ingen. Det funker det. Bro. Ja, det var interessant. Det var sånn for meg. A happy little accident.
Jeg må bli flinkere til å kjøre boots. Eller finish boots tidligere når jeg gjør det. Ja. So slow. Fully are killed. Alright. Let's do it. Yeah. Trapped him. Yeah. Reset it. Share my cloud souls then. And all right. Du må drepe Cold først, ja. Ja, shit, det er her. Det er så løy. Faen, her er en assassin mid som forteller assassin at other carries. It's pretty weird, yeah. Mm. I don't believe it. Hvorfor har jeg så satans lite guld av game her? Ah, right. Did it. Men så er det 18 min ennå, jeg har ikke core, jeg har ikke moonstone ennå. 400 gull unna. Og jeg har ikke finishet dette support item. Shit. Åh, jeg tenkte. Den kommer opp til det, sånn. Åh, det er en ting. Whatever. Basics! Basic attacks! Don't you draft him! Basic attacks, bro! That's fine, but basics, bro. Basics. Let's not come to... Good dogs. Yeah, I have abandoned the bolt, just like that, I mean. Yeah.
Det var bara fint att så kunna fette beita men att förbaka hela sig. Ja, jag fick det. Jag ultade snart, då bara det. Ja, jag tänkte att jag ultade en idé han gör. Nej! Jag skulle wardhoppa och så skulle jag tyckt bolig in i rocker. Det var en jävla roll där. Det vi är att beta med shieldeset så kunde jag patha upp och ulta det. Ja. Han är... Hon kanske blir basics. Ja, jag hette sidestep instead. Lite då, I guess. Åh, oh, som en shit place. Nå bare for at jeg nekter å gå lamma og det her. Ah, oh, okay. I should just go with it, right? Fuck, inni. Nei, inni, ikke sant? Ja. Jeg fikk nesten topp her. All reason for soul. Ja. Yeah. Wait, what? Soul? Soul? Damn, I'll be slow here. That's my bad. No, it's fine. Gå dit nå, alle mann. De vil gå til farmer. Sounds about right. Du kan ikke ta den. I should be able to. I'm pretty tanky. Okay. They somehow fucked that. Fuck Xavier då. I know, right. Du skulle ner dit för. För att all the carries rolle och split perfect 20-20 whatever. Right. Han så är med din sug. Ja! De sugte innhånd! Ok. det er det sånn som vi bruker helt på. Ja.
Nej, men... We won the game. Yeah. I'm a dreamer. We had a jungler. Not too difficult, though. It's not that difficult. Hade de varit useful så hade vi fuckat zonen. It's like no damage from the bot lane. Nej. Sub 10k on two guys. Yeah. Ja, bot. Nej, vad är det jag såg först för dig? It's interesting. Yeah. Jag kände nog inte så mycket mot den. Ugh. I guess. God damn. For once. Fy fan då. Jag såg bara 3 free kills i vad jag hatt, så du har prioriterat det här target. Och brukt basics. Ganska vanskelig att bruka basics då. Actually, you know what? I need to try something. Jinx with you as support. Oh. Yeah. I got ultra fed with a random. Plus så är det vart det buffa. Ja. Alltså så jungle, ta så där gamet där. Botlane pushar in. Då är det inte så vanskligt att stå och slå på den här dragen. När dere har prio. Jag skönar, jag ser inte problemet eller. I don't understand. It's okay. We'll play later. Sonale lulu. Mm. Sona. That's how Jinx scale at least. Yeah. I think Sona's a decent first track. Mm-hmm. Lulu is pretty boring. Yeah. Sona är ett bra first pick när det är som spelar Sona. Yeah. The only time in it. Jag driver och counterpickar mig själv i platinen på Sona förr i tiden. Ja, då fjärna honom, det är alternativet. Så. Ja. Nej. Varför slänger vi i brevet? Jo, be right back. Ja. Fuck sake, jeg måtte fyre opp, og... Hva?
har glömt. Håller du inte lev i Omno? Så... Har inte tid att sätta och slå på träcken. Liksom så här. Nej! Det är ju en näve med så här tändrikatta i de här. Vi köpte ju en sån box med sån 1000 såna. Sån, ja. Eller... Så... Ja. Man har lika väl. Jag hade Ash när jag spelade Jinx förr idag. Ja. Då var jag inte så galet. Nej, det är bra. Men sån late game scaling. Ja. Jinx är så bra med... Enchanters. Fy fan, jag gleder mig så jävligt. Det är den här nya champion, han ser så artig ut. Har du sett skillsen, Arnes? Nope. You should. I'll do it before I hit the sack today. Kun han är så ändlig och ut. What? Bara att när skill shot. Du skjuter ut en sån jävla kula. Och så targeten som blir träffad blir stönna och de runt den blir slåa. Huh. Ja. Och så dubbeltven han är en aura runt sig själv som healar allies. Samtidigt så att den ger allies ökt attack range. Ja, så ser för mig han med Kog'Ma. Oh my fucking god. Enert shield. Och passiven han är Leona passiv. Var att den, när det brukar en ability på en ally så får ally en Leona passiv på basic som. Huh. Ja. Det sounds good. Och ulten fjärna CC från allies runt och hela. Huh. It's so my kind of champion. Det blir att nerfa han till halvete. This sounds amazing. Ja, det kommer att nerfa han till halvete. Men alltså, it's so my kind of champion. Ja, ja. Abuse det första veckan. Ja. Det är ju sån där lätt att spela dock. Det är inte någon sån där mekanik eller något sånt. Det är bara det. Ja, ja. Det var ikke noe unnskyldning på misteren der nå, vet du. You were saying? I blame you. Værste, jeg stod jo fett, jeg har fett... Gravmåler nå, tulle, fuck, jeg tror ikke det. Det er det der lyser grønt også, hvis den er inne i buska. Ja. Ja. Yes. Do I care? No. Ja. No. Okay. Fuck you. Du, Ole Martin, jeg kan vår. Yeah, I've seen it. Thanks. Oh, we're here too, aren't we? Yeah. That's Ash. Can't really... Oh, she's here late. Fan, så jeg dragte de med meg ikke i helvete. Creep waves is a thing. Ja. Jeg må legit vente til å bruke volley og missa meg før jeg kan gå inn og... She's died already, interesting. Versus Garen. Mm. Good Garen counter at this, fuck this.
Hvertfall sånn. Det er ikke helt hva fisker jeg mot han. Hoppe inn og... Dø. Ja. Å ja. Squishy hata. Midlander. Hata lane mot Ash. Ja, yeah, it's annoying. Og har så mye pressure. Always even, på CS til vi har gjort, så er det noe, ja. Decent Ishlan. Ja. Hvorfor er Fizz og junglen vår, ass? Så han kan ta på enda har da. Ja. Jeg I mener, yeah, vi så enemy jungler der, men altså, junglerne våre ser noe ikke, altså. Fuckings Lulu, da. Fucking scale lane, det her. Ja. Jeg pushet meg heldigvis. Ja. Think she wants to back. I'll do the same. Actually, I'm gonna push this. Oh. It's fine. It's actually fine. Hear and feel everything. Du, Echo, Fizz er død og Garen er ult. Hva dere skal gjøre da? Han Fizz bare... Her. Herregud, these guys. Already. Jeg tar noe reset da, så du får bruke denne ulten din. Bro. Tempo for lane up, I'm sorry. Not too bad. Det der er irriterende, Slane. Åh, ja. Så blir hun på ult her. Har vi en ekko? Ta i mulsjø.
konstigt. They have a dragon. Wow. Really? En till kus så har jag. Kan hon faktiskt ha... whatever. We're dead here. Wow. That's fucking infuriating. Hur är Echo? De pushar oss in hela tiden och vi har en Echo. De har jump walls. Poof, är det en kibot. Do we though? Shogat har nog 30 creeps. Oj, Lensan tappar. Echo har en assist. Jag har lite lust att se om att Ardent Sensor Brush fungerar när det har... Ja. Jinx. I mean it should. Jinx. Man. Life is a beautiful ballad. Jag har inte lust på en ganky på det, och jag tror det blir en jävla dollar. Ja. Jag ska nog bara dö först här. Jag ska nog bara dö först här. Hur är den här räckon här? Han pingar på 6 timmar sedan! Jag hatar junglare, så jag kör mig själv! Bjuskör! Fy fan, för en jävla sotrör kopé. Och så blir han counter jungler, vad sa han dör nu? Då gidder jag mig. Men så han dör nu! Fy fan. Echo är inte useful i mid en gång. Kefir, picka han där i jungle. Han har en massa värdelösa champion i fette gamet. Han har stömmen, han har leaves. Och så ska han dö till Garen då i stan. Där, ja. This guy. Junglare idag har fan övernat problem. Ja. Idag var det värre än det brukar vara. Mycket värre än det brukar vara. Shogat är så jävla våldtagt.
mid blir voldtatt. Vi blir som semi-voldtatt. Får ikke Ekko, får ikke tell og gank når alle lane som vi pusher inn. What the f, det er en drømmesituasjon for en Ekko. Ja, det er pinges, men det er aldri noe som skjer. Det er bra, Ulfis. Jeg skjønner ikke for du taper. Ekko drap deg selv in real life. Really? Kommer han seriøs og stjerte? Ja, ja, ja. Kan du drite i det tårnet som vi ikke får, kan du ta Drake i sted? Oh my fucking god, this guy. Det er mest mid i sted. Mest er topp også, faen Shogat, du sug! Kjøp du mannen min? Ja. Skal på eBay og kjøpe litt sklede også. Kanskje en liten juggler, hvis jeg finner det. Frykter at det blir ikke veldig. Shit, altså. Jeg tror ikke du skal XD så veldig hardt, Fizz. Du kan ikke assassinate fette Biden en gang. Han er fette assassinert av seg selv. Ja. Åh, for faen ikke panikk. Jeg trodde det var Garen. Oh. Hva sa jeg? Hvorfor er enemy team i vår kjønn? Fordi at vi har ingen tårn lenger. For å være en assassin med. Fair.
Jeg tok ut av der når du dør uansett. Det er bra at vi må deal med denne Garen. Hva skal vi gjøre med denne Garen? Int. Ja. Sånn, egentlig så kunne vi ha siege dem hvis vi hadde en jungler. Ja. Men hvorfor skal de... Hvorfor skal de drive og fight 1v4 hele tiden? Nei. Limit testing. Jeg bare har ikke lyst til at vi skal se rent der. Fy faen, ikke han gir meg. Smokies. Echo is dying, Drake is spawning, checks out. Checks out. Kan du reset sånn for å ta camps til? Jeg kommer til å donere. Nice. What are they doing? Vi bruker når vi blir ahead. True. Well, not going in there. Jeg ser noe. Mm. 111 ekstra damage i fighten der fra Ardent. Du ble auto-attacket faktisk, tenkte jeg etter. What the fuck? Nei. Vanligvis brukte av å etter... Jeg vet ikke, ser du hatt. Is he really getting away with this? No, it's not. Good. Good. Auto attacks OP. Oh. Shoga. Hva Echo er borte? Hva Echo her? Jeg klarer ikke med Echo. What is this guy? Han blir jo Echo når det er så dritt. Kan jeg dør? Kan jeg dør nå? It's like... Yeah, oh, I'm in thing. I'll take this int. I'm an idiot. Yeah. I mean, jeg skjønner at du blir litt satt ut av det du ser, men... Jeg var litt int. Jeg var ganske int. Fucking god, Shoga. Kan du vente og la meg slow hand først? Mm. Good. Good. Jeg skjønner. You're a... You were only a hope, Ole Martin. Oh, fuck! Oh.
Go get teleported dit, ja, når vi alle er på tur. Right. Right. Why have they not taken Baron? I don't know. This is turning out to be a game of League of Legends. Oh, I'm inting again. Dander daily carry. Dander shoe mid. Yeah. Kanskje også at bare stå båten. Det burde vel gjøre sånn. Hvor er det? Can't have that. Ja, ah, vi har jo ikke stendring. I'm sorry. Synd at ulten din er eneste vi har til å... Ja. Med ekko og fiss og sånt. Ja. Yeah. Yeah. Red is gone, ja. Yeah. Check sound. Mangler bare at han smøter den der, han har... Jaha! Jeg smøter wolves, it's fine. Ja. Fint da når Baron er oppe. Oh, I got shanked. Shouldn't have flashed that. Gonna need it for this fight. Premature flashing. Yeah. Bad for tempo, fucks sake. Shogat isn't holding, he's going. Which arrangement suits the mood? An ally has been slain. Faen er det du pinger etter Shogat når du går og inta inn der. Drep deg selv. Good steal it, jeg har full version på den. Ta den litt dritt. Fy faen, han er dårlig. Could and should is quite different, ja. Ah, ja, Garen er for jeg ikke i helvete han vil. Ja. Jeg skjønner ikke hvorfor han pushet ut da. Sånn. That's fine. We're scared. Åh. Oh. Jeg burde så ikke gå med det her, men det er ingen annen å gå med. And I can't have you die. Hvorfor er de oppi der? They are doing things. Actually, good day. Fing beacon. That's Baron, hvis du kommer hit i stand. That's an inhib, da. Garen er fucked off. Ok. Interesting. Garen is broken.
It's come on, backup. Headphones. I'm back in. Good call. Bad call from Garen. Also true. Altså, vi må bare ta place hvis vi har en liten mulighet, egentlig. Speaking of which. Fighta med Baron Buffy Santor og bare... Pisser Exhaust litt til Curly. Melee AD Carry, du går 1-6! Drap deg selv! Melee AD Carry, de har ei vit. Du er 1-6, du kan ikke assassinate Ash engang. Drep deg selv. Ekko er innst inn i basen deres, as per fucking usual. Ta og skriv 1-6 i chatet, bare så de har det ute. Det er ikke toxic. Hang on, interface. Chat. Team. Good, thank you. You can block it again. Lost myself for a minute. Crash. Det er så irriterende med assassins. Det er å prøve å assassinere tanksene. Ikke carry, sånn. Ja. Ever. Men faen, Cho'Gath da begynte Inta jo inn i... Ja. Tre mann. Oh god, han død igjen. Where are these guys? Altså, Drake spawna. La oss ikke være i nærheten av Drake. What the fuck, though? That's my bad, though. Yeah. Oh. Can fucking be there. Fair. Fisk presterte å trykke på knappen sin, så det noe god jul. Frågade att han har faktiskt fått sig items, så det är nog lite god jul. Ja. Problemet med dette gamet her er at vi har ikke fronten. Ja. Med Cho'Gath og Ekko. Det er ganske nice. Ain't it though. Det er det. Doing damage with the... Kan han fortelle oss hva som heter nå? Ja, it's good. It's pretty good. Baron min. Der, ja.
We should just reset this a bit, huh? Not allowed, fucker. Just try and get Garen then. I'm sending an ult down to slow. Lulu in thing, good. Vill inte ta dig sen och bara... No. Oh, she was dead though. No worries. Jag vet inte, du har den på. Fuck. Okej. Okay. Någon som gör extra damage du har gjort, kan i helvete. 600. Basics OP. Vanligtvis brukar jag 200-300 att det är 40 min när jag rushar dig. The actual fuck. Fuck you, that flash. Oh, god. Ekko har nog inte en dritt! Ja. I'm not the same. Okej, fan! Kanske når han med? Har han W på fette kulen? Konstant, han späckar det. Han är level 17, han må ha späckat det. Han går under sätta med 5 talent på den. Jag må ha lifestyle. Det här går så. Okej, let's finish with the game. Would you buy her so that big? Nice. That's so. Garen, Shamna. Good to find. Garen, Shamikina. Nice! Not most smart. Bra, du är smart då. Fisk bredvid assassin i Torius. Nice! How's the late game jinx, Masana? It's actually feeling good. Når jeg går med det. Ja, syn vi hører. I should do that more. Not the front line. Oh, Ekko, what are you doing? Ekko, my fuck. Actually, you're good ass. Actually, doing something. Assassin, dragon, so. Yeah. I guess. Rat so large. Yeah.
Just tanke. Oh ja. Det här är lik med Jinx. Ja. Har du får man ett trick så är det bara... Han är ögonen för bara en stupid attackspel. Ja. Det var lite nice att ha det i botten med igen. Hur kör du med att... I mean, I wasn't a perfect game, but... Lame was shit, but... I had the AD carry. I was pretty shit that game. Ohoj. Fy fan, jag delar minor damage nash nu. Nash did damage bad. All game, du begynt göra damage för slutet nu. Fair. Jag tror inte vi skulle vinna den gamen. Oop. Det ser helt sån ut. Han är sån. Jinx, late game med my enchanter. Ja. Yeah. It's nice. Kritbild var inte tangen där då, mot de porkarna. Men fy fan. Skulle du gå en pen? Nästan 1k damage på... Ardent Center. Ja. Ja, vi var inte lag så ofta heller. Nej. En tell assassin mid. Shocking. Vad fan skedde med Echo då? Plutselig kunde en assassin... Ah, vad så var det, vad sa. Om vi fann en soul där på Echo då, det är stupid. Ja. Huh. Huh. What counters does Sayara come? Ash, som är banne. Right. Nothing does. Right. Go Pantheon. No. Yes. Oh, that works. Works as well. I threw him on Rapti. Yeah. Jag kan inte... Oh, fuck, jag har... No, you love playing Relevant. Deep down. A love-hate thing going on there, I think. Fan, jag ska spela... Jag kom på det akkurat när du lockar in. Fan, vad heter det? Fan, jag kom inte på vad han heter, så jag kunde liksom inte locka dig. Bro? No. There's by the way a good nerf coming next patch. Oh? Aurelion is getting cooked. Good. De fjärna typ 30% av damage. What day is it? Tuesday. Yeah. The patch is coming tomorrow then. Oh. Yeah. Well, I will link in the Milo patch. No. Damn it. Shame well enough for the 3rd of April, I guess. Oh. There will be a new champion start of the month. I can't just show my notes on that for that channel. Okay. Du får PBF. Ja. This little girl is about to crush some heads. The people who hurt me are dead. All but one. My mother.
Ingen går da. Bare går og stiller seg der, og så går alle og stiller seg der nesten. Jeg tenkte at de kom til å prøve seg på en innveid, så jeg bare... Everyone who's ever stood in my way is dead or broken. Skal vi agreed for 15 gull her? Understandable. Du sier, hvorfor ikke Vegard er det å snakke? Not how you would have done it. Nope. I would have been dead by now. Yeah. That's true. What form is best in this land? I'm not sure. I'm not sure of mine. Skal gå inn der når han er buska før jeg gjør det her. Fuck. Hva er targetet av de der, tror jeg? I don't know. Han er best han hoppet på. Ja, så han hoppet på, ja. Ja. She can't jump away, I guess. If he doesn't. Nei, men det er hvis vi får chunket han ut hver gang han prøver på det, så blir han noe veldig kult på det. Not going to the... Ooh, det er counteren ganske hardt det her, så... Oh, shit. Her er sånn lane der ikke skjer en drit før det er fightet, sånn som bare... Ja, den som engage, jeg tror jeg taper. Han har en BV inn, men engage, man er litt usikker. Wanna try? We could. Test the waters. Neste gang wavesen, at det skal med natten. Ja. Hugo for Saya, tror jeg. Æsj, hva er det? Ja. She a pussy. Ja. Push det her inn. Vi får det. Oh. Oh. That was sad. Oh, come on, guys. Yeah, we should. Was it us still? It's so annoying. Yeah. Oh, what did that flash? Oh, that was so dumb. Oh, I flashed it.
visste han det. Åh. Åh, vi så den. Killing spree. Good level sax. Nocturne. Killing spree. Wow. Right. Checks good. Out. Level sax. Yeah. Checks out. Checks out. Checks out. Forgiveness? Never. Og like før da kommer Nocturne ult der, tror jeg. Ja. Får vi saks først, så tror jeg kanskje vi kan ta det. Ja, never mind. Åh, ikke dragon i trynet mitt, og... Kønt. Vi hadde hatt det, hva skjønner dragon i trynet mitt. Hva som var vitsen med det, da? Oh god, I deal no damage. I keep forgetting that champion fungerer jo så solo. Åh, jeg hater den der champion. Så stupid. Hvorfor har de designet og sånt? Garner er dritt, da. Ja. Hvorfor kan Nocturne? Nocturne hadde brukt alt. Hvorfor dreier han inn i det i stedet for... Jo da, så jeg ikke kan gjøre noe. Ja, sånn at du ikke kan stekke av ifra. Ja. Takk. Ja, den å dreier han til siden, så er det vel noe annet. For da kunne han jo tatt et par shots på. Ja. Ja. Åh, oh, dobbelt buff. Han der er jo ganske greit. Ingenfor. Helvete. Right. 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 Ally
Låt geringen. Noxians aren't the heroes they think they are. Ganska fuck all det kan jag med de här två här nu. Ja. I'd rather break rules than people, but I can make exceptions. Vad är den abilityn han brukade? Jag trodde det var någon annan story. Nice. Nice! Ja, men fucking idiot! Varför dealas jag när champion damage? You get me? Yeah, that's pretty, shit. Den dealar 30 damage! Det är så infuriating, men jag kan göra en drit alena! Bara en basic attack till det med den här kummen. Ja. Och så passiven, sant? Det är ju grej nog. Shredda armor och magic resist. All right. Med 10% var. Det är okej. Okay. All right. Det hjälper ju inte med att deal damage på tank. Nej. Och så... Jag är 10 additional damage. An ally has been slain. They'll pay for what happened. Eller något sånt. Ja. Och den skalar på level. Varför skalar han inte armor eller health eller något sånt? Useful. Are we on a war? Probably. I don't know. Ah, han gick ju over det. Fuck sake. You can't fix what I break. Varför slår han? Varför packar inte movement speed boost? What is this shit? Det är så buggad en champion här. Flo är vården? Vad är det där för? Må vad har jag gjort? Go, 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 go. Oh, I'm dying. Fuck, den skarnen här är så trash. Fuck han är dålig. Varför är jag så här? Ah, this is a game.
You defend me from Nocturne. Jeg måtte flash. Og fette, whatever it's called. Hva heter det? Gale Force unna. Hva du defender med meg for noe? Hvorfor er du så langt bak her, dude? Fuck off, altså. Hvorfor backer du nå? Oh my fucking god, this guy. De folkene her! Well. Hata å spille den champion her. Yasuo har ikke ult, så han kan ikke gjøre noe. Yasuo. Barvik har ikke en item å drive og fighte Urgot. Checks out. Checks out. Han nøtter jo fette inn i den. Drit i den. Å, jass. Ja, vi har ikke kontrollmate for å stoppe DJs. Nice. Good fucking pick, nigger. Like the wrong stuff. Urgot rusher noe fette tårnet. Som gir mening, for vi har fette i oss jo. Oh my god, Skarne. Vet du hva jeg nettopp lærte? Nei. Hvis jeg bruker E og targeter meg selv, så går den ikke av. Skal jeg lære det? At folk SUK! Nei, ok. Fy faen, altså. Kan topplanere slutte å tape lane og bygge damage? Kan de bygge tanks så de er sånn semi-useful? Ja. Han dør til creep wave! Han dør til creep wave! Han er level 10! Han er level 10! Han er level 10! Er outlevelet toppleneren? Why? Why? Innaf. Jeg er veldig innaf. Ikke push ut, ass. Ja, nok. Mestparten av showet er båt på et sted. Nocturne er topside. Sånn igjen. Ja, den døde igjen. Åh, fy faen, der spiller jeg sjuk. Der spiller jeg sjuk! KB slowa! Nå har han ikke fire. Han har rødbøk, ja, ja, stemmer da. En jungler! Og så må vi ha 9 mann! For Urgot! Jeg klarer ikke det spillet med.
Jeg klarer det ikke. Hvert jævla game, vi har ikke jungler! Ja. Og topplaner har jo mindre creeps enn sette... I'm not gonna say it, for det er jævla racist. I'm not saying it. Nå skal jeg lære meg selv. Wow. Oh, yo. This is an int. Yeah. This is an int report right here. It's good to say rare occurrence, but not really. Speaking of hating champions. Det är teamet våras. Kom igjen, ta ult når du er død. Bra jobbet. Skarner, ta nå ta den her golemen deg. Det er bra jobbet. Fy faen, altså. Tenk å ta golems. Så vi møster inn hits. Faen tok de her fettene her, Baron. Om jeg tør spør. Når de faen har de hatt tid til det, når de knuller oss i. Wow. Shit pick, at det shit fucking pick. Jeg fattet det, altså. Hvorfor har vi Yasuo med i det her meta? Hvorfor i faen har vi... Shitpick Yasuo, ja. Jeg har ikke sett en Skarner siden 2015. Ok, for å bygge Varvik damage når vi revkjørt. Det er som at du blir voldtatt, og så... Ja, men kanskje jeg får sette inn en buttplug først, så det blir litt extra spicy. Fuck you! Come on! Ja. Oh my lord, Yasuo. Yeah. Damage. Yeah, I've seen. Ah, vet du, jeg klarer ikke mer av det spillet her. Det var kaka. Jeg ser den. Ikke heller. Jeg er ferdig. Good. For det der var det verste. Ja. Det som er så sykt artig, ja. Når du tror det ikke kan bli verre. Let me show you something. It's worse. Ja. Hvis jeg setter på en fette fine dining restaurant, så kjenner jeg som en asiat og bare spreder litt curry på. Såpass, altså. Så,
litt sånn black boy curry over Santa Maria curry, vel? Du har sånn her kamskjør med sånn her syvdagers modne smørsjø, så kjenner jeg en sånn jævla sandneger og bare, haha, curry! No! Fy faen, hva rasist det er. Får du oppleve det her? Få høre på, jeg må høre denne historien. Ja. Hvor jeg opplevde det her? Jeg husker ikke hva det heter. Det er en sånn her homserestaurant på... faen heter det? Nasjonalteatret. I Oslo. De hadde 5 stjerner rated, right? Ja. Yeah. Tenker jeg, ja, men det høres innenfor en. Ja. Før dit, skal ha med en... skal ha med en carbonara. Jeg er veldig fan av carbonara når det lager skikkelig. Ja. Yeah. De har fløte i. De har noe curry-lignende skreier i. Nei! Carbonara. Ja! Curry. Shit! Men det er ikke kall deg noe annet, det er så... Det er det som irriterer meg. Kall deg noe annet, fair. Men ikke kall deg noe, når du gjør noe helt annet. Altså, jeg synes sånne her pasta greier med curry, det kan være godt. Ja, det kan være godt. No doubt. Men altså... ikke kall deg en carbonara. Nei. Ok, hva er en carbonara? Ole Martin. Det er noe pasta-piss med noe sånn her griskjake og... Right, let me give you the recipe here. Du har guanciale. Ja, griskjak, right? Yes, yeah. It is. Du har egg. Ja. Yeah. Du har pecorino. Har du egg eller har du bare plommen? Det er 3 plommer og 1 egg. Ok. Så har du pecorino. Det er en saltar-variant. Det er ganske likt parmesan, bare saltar. Den er ikke bløtar også. Nei, den er bløtar, ja. Den lager geit. Den er mer sånn ferskostaktig på et vis. Ja. Ja, egg, pecorino, mix, kokt pasta, ding, pastavatten, ding, sprø svinnekjake på siden, ding, mix, ferdig. Åh, oh, fuck. Fucking delicious. Jeg skulle jo ete på den der alternativen, right? Alright. Ok. Åh, oh, vi må ha litt sånn oppvarming her. Ok, give me the deets. Alright. Jeg setter og ser på denne menyen. Også autentisk, italian stuff, right? Ok. Nice. Alright. Så, pizzaen var jo decent. Alright. Så tenkte jeg at det er kanskje pastaretten også ganske nice. Alright. Så får jeg jo en skål med tuppe. Alright. Det var så mye saus på den der. Så, og greit nok. Det er den sprøstekte svinkjaken, right? Right. Tror du den var mye sprø? Nei. Nei, for den var jo dynket i suppe. Ja. You know what? Og så... You know what? Så fette mye basilikum og pepper inn der sausen, at det smakte jo bare pepper og basilikum. Have you tried cacio di pepe? Is that the chicken thing? No. No. It's like a semi-carbonara, just with pepper instead of meat. Oh. It's pretty good. Mm. Yeah. You know what? What? We need to start fucking cooking some good dishes now again. We should do some cooking, yeah. Yeah, we need to do some cooking. Fuck's sake. Det er så jævla frustrerende, ass. Jeg får ut og spise det på... Hva var det tippet, den faen? It was so disappointing. Ja. Yeah. Vi har
OK Burger. Yeah. Liksom. The grill thing is fine dining. I'll have the burger. It's the best you got. I'll have the burger as well. Fuck's sake. Hva du skulle ha der, da? Ja, jeg husker ikke, det var noe grillgreier. Ja. So dry. Ja. Faen, du var aldri og spist på dinerne når jeg grillet. Jeg var ikke det. Ah! You know what? Du, det var... Let's do a thing, yeah. Ja. Once a month. Once a month. We cook a new dish. Ja. The authentic way. Ja. And eat good shit. Yeah. You in? Yeah. Good. Hang on. Let me look at the fucking calendar. Good day calendar. There you go. I need to piss so bad, bro. Okay, fine. Well, let's talk about it later. Have let's fun. Let's talk about it later. Thanks for the games. Thanks for the games. Have a good one. You too, mate. Oi. Well. Solo queue, let's go, for det var ikke noe bedre å gjøre. Woohoo! Fuck's sake, I'm so dumb. I don't wanna. Hang on, let me turn off this. Fuck sake, jeg har jo ikke keyboardet mitt foran meg. Da gidder ikke det her. Oh well, whatever. Some other day, do not load.